om vinden plager så mye. Bryter ikke mange meterne på ta. Tydeligvis nok motorkraft inn, da. Det flyr han liksom ut av situasjonen, da. Det var bra, bra fargevalg, da. Han syns jævlig godt. Han flyr kjempefint. Kommer fra riktig side så at landingen blir grei. Ja, jeg synes det blir grei. Da er det bare halv gas også. Ja, fly på halv gas. Ser ut som det er litt lett. Jeg har lyst til å trekke litt oppover. Ja, det har du. Er det kanskje litt gærent avgangsfelt, eller? Nei, bare et par klikk nedover på høydrøret, så går det sikkert greit. Ta på subtrymmet. Stykket bort. Ja, det går kanskje bra der. Det blåser såpass imot at du får sikkert landet der. Ja. Perfekt. Wow. Yay! Yes! Det var deilig. Det var godt.